en deltaker fra hvert lag annenhver gang kaste en ball i veggen og ta den imot igjen, uten at den nede i bakken. Dersom begge klarer det, skal de bevege seg en meter lenger unna veggen og gjenta øvelsen. I det øyeblikket en deltaker mislykkes, og den andre klarer det, har vi en vinner. Hvem har den beste kastearmen av dere? Jeg må jo bevise at jeg kan, jeg også. Ja. Alexander... Selv om jeg egentlig vil, altså... Se, oh, se der, han tok imot. Alexander Rybak, min damerarer! Ja. Okay. Ja. Ja, gutter. Hvem av dere har den beste kastearmen? Lasse har en veldig bra kastearm. Nå har det. Du vil satse på Lasse. Ja, Lasse? Ja. Ok, jeg tar. Du skal forsvare deres ære. Ja. Bra. Da kan dere andre gå og sette dere. Yes. Lykke til. Poengmessig er det jo veldig jevnt dette her. Det ville føles veldig godt å ta seieren i denne øvelsen. Ja, Lasse. Da det du som skal begynne. Ja. Gå og gjør deg klar. Og da Lasse klar fra en meters hold. Skal starte på en. Ja, det viktig å kunne kaste, men minst like viktig å ha et godt mottak. Lasse klar til den første ballen. Da det Alexander sin tur. Okay, nå må jeg bare ikke tenke at det så veldig... Veldig vanskelig, for det sikkert ikke det. Oi! Okay. Ballen kom litt for fort på han tilbake, men han fanget den, og det fortsatt bra på begge to. Så det Lasse fra 2 meter. Problemfritt. Bra jobba. Alexander. Nå det på toeren. Hva gjør du nå? Underkast igjen? Ja da. Nå det går det bedre. Nå han sikker det. Rolig kontrollert. Og det betyr at vi går over til 3 meter. Vær så god, Lasse. Ikke noe problem for Lasse denne gangen, eller? Fokusert og kontrollert. Rybak på 3. Vær så god. Litt mer rådvillig i øynene. Ja, da, ja, det gikk fint. Litt ut av balanse, men fanger ballen. Ok, Lasse, vær så god. Får vi se da, fra 4 meter nå. Lasse Kjus. Oi, han klarer det, men det jammen så vidt. Det var 5 centimeter over gulvplanene. Jeg skjønner ikke det, Lasse, hvorfor kaster så løst. Og så Alexander det samme igjen. Ja da, en enhåndsredning. Det bra, men det litt feber over dette her, synes jeg. Litt usikkerhet. Ja, Lasse, vær så god. Og så skal vi opp på 5 meter, begge to. Ja, Kjetil. Du må kaste hardt og høyt. Det oppskriften. Kast hardt og høyt. Ja, det full kontroll fra Lasse side. Alexander. Nå da. Tror du du kommer til å greie det? Nei. Og så går han ned i knestående og opp igjen. Det nervøst. Det nervøst. Ja, så kaster han seg som en keeper og redder ballen. Det var på hengende håret der i bak. Det var på hengende håret, ja. Og så det ut fra 6 meter. Lasse Kjus, du klar? Jeg klar. Nå det viktig da, Lasse. Nå har du fått varmen i kroppen. Nå keeper-redningen, Lovia. Og så godt mottak. Ja da, ikke noe problem. Sikker fanging av ballen. Og nå det Alexander Rybak. Litt nervøs. Kom igjen nå, Alexander. Funket så viktig. Nå må du klare dette her. Ellers så har Lasse bunnet øvelsen. Han litt nervøs. Går opp og ned i knestående. Hva skjer nå da? Nei, der spretter ballen før han klarer å fange den. Seg til 10 poeng etter denne øvelsen, og det betyr at stillingen nå 33-22 til Aamodt og Kjus. Vi skal nå til øvelse nummer 11. Ja, kaviar-rally. Det går ut på å lage en sammenhengende kaviarstripe gjennom en bane. Den første til å komme seg over målstreken med en ubrutt stripe vinner øvelsen, og dermed hele konkurransen her i kveld. Hvem av dere skal til pers her? Jeg var synssykt dårlig på kaviar i sted, da. Jeg vet du, Kjuseren prøver den her. Flott, Kjuseren! Okay. Ja. Hvem av dere skal til pers? Vi kjører på med deg. Ja. Ok, Didrik mot Lasse. Takk. Ny fight. Og den blå, jeg. Lykke til du. Takk lige med alle. Ok, gutter. Dere klare? Ja, vi klare. Ja. Dette en øvelse begge to gjerne vil vinne. Og Didrik har sjekket utstyret. Det samme har Lasse gjort. De klar. Da det bare å sette i gang. Klar. Ferdig.
Klem. Og så er tubene i gang, og Lasse er kommet bra ut. Han bruker en tohandsklemming og tjener litt på det, tror jeg, for Didrik somler litt der han er nå. Og har brukt opp tuben sin der nå, Didrik. Det samme har Lasse gjort. Skifter, får korken av og bruker en enhåndsklem nå rundt hjørnet her. Og Didrik blir hengende litt etter. Dette er en øvelse som gutta gjerne vil vinne. Jeg tenker på de i blått. Det dreier seg om 400 000 kroner. Og vi ser at Lasse har en utrolig fart på det han holder på med. Og ny tube i det er bare noen få centimeter igjen til mål. Og Lasse, kom igjen nå. Nå er du klar. Og det betyr da at han vinner der. Ja da! Lasse Kjus vinner denne øvelsen. Ja, kan vi være ærlig? Ærlig? Ja. Kuben og får med seg 11 poeng, og med det så vinner Åmot og Kjus kveldens konkurranse med 44-22. Til tross for heroisk innsats så klarer altså ikke Alexander og Didrik å få med seg pengepremien, som nå går videre til neste uke, og da står det om intet mindre enn en halv million kroner, mine damer og herrer. Tusen takk for i kveld, vi er tilbake om en uke. Ha det bra!